Endelig, Thomas, så ble det seier over Åsane. Hvordan var det? Nei, det føles jo godt å vinne fotballkamp. Det er en stund siden nå, så det ser bedre og bedre ut, synes jeg. Det er fortsatt litt å gå på, men vi er litt mer solide. Ser ut som et lag og ikke 11 enkeltspillere. Så jeg begynner å bli mer og mer positiv nå før sesongstart. Sånn spillmessig litt mer, hvordan oppsummerer du kampen? Nei, det er jo Åsane prøver å spille ut. Vi forsøker å stå høyt og stenge av. Klart det er krevende, de er gode på det. Så vi klarer det vel med varierende hell, og så har vi jo, jeg tror vi har flest sjanser, og vi bør vel sette et par til da, til å jobbe med det. Men alt i alt synes jeg det er ok kamp, altså. Første gangen er det kjempegode, som du sier, de må sette de sjansene dere får, og så får dere en kald dusj. Rett etter pausen, hva tenkte du da? Nei, jeg er jo kjedelig alltid i kommunen. Det er det vi har snakket om nå, at vi for en gang skyld skal score først. Men nei, det er imponerende det vi gjør etterpå, at vi står i det og vi kjemper oss tilbake i kampen. Men vi må slutte å slippe inn først hvis vi skal vinne fotballkamper over tid. Ja, på forrige kampen så hadde du mot det som du sluttet og lagt dere innmare bakover nå. Blir det litt mer tetning bakover? Ja, det gjør det. Det ser bedre og bedre, synes jeg. Vi har slitt litt mot Sogndal, ser du, da lekker litt og sammensurf. Vi slipper til mindre i dag. Det er ikke bare å slippe inn færre mål, men vi slipper til færre sjanser også. Men vi må enda i tak, så tenker jeg det skal være bra. Men ser du lys på det som nå skal skje fremover? Absolutt, vi har mye potensial i laget, og så er det et par små ting som skal på plass, og så skal vi bite bra fra oss i Eliteserien. Det håper vi jo. Yes.